Kjente dere godt han karen som døde som de selger eiendelene til? Ja, Iver Vigen, ja, jeg kjente han godt, ja. Hva slags kar var det? Ja, det var han gitt å bli farmer. Ja. En gammel kar? Ja, han var litt gammel. Her er han nå, oppe nede, liksom. 80 år på her. Sånn, altså, jeg har sett sånn, altså. Ja, jeg treffer nok etter hvert. Jeg bare går rundt og prater. Har du slekt I Soler? Ja, jeg har to brødre der. Har du? Har du sett noe til dem da? Ja, jeg var der 2 år siden. Har du vært hjemme? Ja, jeg har vært hjemme 3 ganger. Ikke dårlig. Ja. Jeg det siste I Oslo. Ja. Ja, men du kan sende en hilsen til dem hvis du vil nå. Ja, ja. Karen Hengebøl. Inn I Oslo. Ja. Johnson, det var Vigen. Og du var I slekt? Datter til den. Du datter til hans yeah. Mødre, ja. Ja, yeah, that's right. Ja, ja. Det eldste. Mor mi var fra Norge. Ja. Wallers, jeg tenker. Mm. Ja, det var en stor familie. Det var 17 tals. Nei, var det ikke? Ja, de mange av dem her I dag. Det var denne familiesamlingen her. Yeah. Ja, that's... Han var 86 år. Han var det, ja. Når han dør. Og han var en svær kar, var det ikke? Ja. Og nå går alle eiendelene hans. Ja. Ikke det litt vondt å stå og se på det? Ja, det det. Hva navnet? Flaten. Hvor kom familien din fra da? I Norge? Kan du kalle Eggedør? Ja, jeg tror det flere Eggedør her. Ja, det her I Hatton. Og du da? Ja. Mikkel Andersen, you know that. That's a real Norwegian name, you know. Ja, det det. Du snakker språket, vel? Å, ja. Jeg snakker norsk. Og din slekt, hvor kom den fra? From Ringeriki. Ja, men da må vi hilse ordentlig for hverandre, for jeg ringeriking selv, det. God dagen. Det en holding, dette? No, jeg Sautjuv. Hva sa du? Sautjuv. Sautjuv? Ja, heter det nå? Nei. Hadlendinger. Og hadlending? Ja, har du ikke hørt det du som fra Norge? Nei, jeg har ikke hørt det. Sauetjuver kalte de. Ja, så. du en av de som innflyttet fra Norge? Nå, no, no, far min var. Jaha. Så du født oppvoksen her? Ja, ja, det rett. Du farmer du som de andre? Ja, jeg brukte det. Men jeg har vært for gammel til 70. Disse auksjonene, jeg har hørt, har vært nok så mange av dem I det siste. Begynner en del av de gamle å forlate verden her I Norge? Oh, ja, de har gjort det lenge. Ja. Jeg norsk. Hvorfra? Jeg lever her I byen, men min bestefar kommer fra Hallingdal. Aha, jeg har spurt forgjøres etter Hallingen, men jeg skjønner at det skal jo være en Hallingby, dette her. Ja, det det. Det mange. Vestombyen mange Hallinger. Ja. Ja. Hvorfra I Hallingdal, vet du det? Jeg vet, går I Hallingdal til du var. Aha. Ja. Har du vært der noen gang? Nei, da, langt ifra. Siden min bestefar kom derifra, så min far født her I beint her I natten. Å, er det? Ja.
Har du slekt der borte? Å ja, det mye. Som dere har noe kontakt med? Nei, no, ikke jeg. Ikke det? No. Hva var navnet ditt? Berg. Berg fra Gård. Of course, jeg talte ikke Halling fælt mye gjeld, for jeg var i oppvokset i mange med alle slags dialekter innenfor Norge, så vi forskjellig, vet du. Jeg var i laget med halvinger og hadlandinger og settestøringer og, og telemarkninger. Så det blir en innblanding, vet du. Ja, det klart. Ja, nå, jenter, får jeg lov å prate litt med dere to. Ja, jeg ser dere står og ser på den der fine ommen her. Har dere tenkt å kjøpe den? Ja. Nei, å nei, nei, jeg skal ikke kjøpe den. Jeg skal ikke det. Hva er navnet her? Gulsen. Hm? My name, you mean? Yes. Gulsen. Gulsen? Ja. Fornavn da? Hæ? Fornavn, your first name? Nettie. Nettie Gulsen. Ja, Mrs. Carl Gulsen. Ja, visst. Og her har vi? Mrs. Even Evensen. Even Evensen, ja. Ja, du snakker norsk. Å ja, jeg er nok norsk. Er du født i... Nei, men mannen min var født i Norge. Ja. Hedemarken. Og du da? Hedemarken. Ja, din mann, ja, men du... Ja, nei, jeg var født her i landet. Ja, men slekte de? Trondheim. Ja. Ja. Er det ikke kaldt for to damer å ta seg rundt her og se på gammel sølvtøy? Å nei, det er ikke så verst, vet du. Ja, ja. Du får da like på... For det du kom til Amerika, da. Ja, vi må jo se oss litt, Røm. Ja, du skal du tilbake til Norge? Å, ja. Og du skal? Ja. Å. Må da det? Å, ja. Er jeg fem gift mann? Ja, da. Å, ja, du er da. Ja, du hadde ikke tenkt å fri til meg, men. Nå, jeg hadde ikke det, vet du. Men det er så mange fine damer i Amerika, tror jeg. Ja, ja. Intet er som en god gammeldags auksjon om man skal få folk til å samles. Og selv ikke en bitende prærievind og tidlig november snø kan holde Iver Vigens naboer, venner og slektinger borte når hans enkle eiendeler skal under hammeren. Det er hans eget folk som kommer. De hadde vært andektige under begravelsen, men en auksjon er noe annet. Og mange er her for å sikre seg en og annen liten ting, nærmest for å ha et minne om en Iver. På grunn av kulla har man fått varmet opp Ivers garasje, der kvinnfolkene serverer kaffe og kaker. Right there, thank you for the hat. Hit litt, for jeg snakker med deg. All right. Det kom fra Hans Helle, han var for noe fint som gikk der nå. Ja, det var en stol. Ja. Det bare Hallinger her. Ja, Hallinger, fru, there's a few, knivehalling. Å oh, ja? Ja. Du knivehalling nå? Ja, halv knivehalling, halv telemarking. Det knivehalling som sa det, gutt. Ja, her det stort sett folk fra Øst-Norge i hvert fall her. Hva sa du? De fleste er fra Øst-Norge, ja, ja. Har slekt der. Ja, og vi har, jeg har mange slektinger borte i Norge. Jeg har noen som lever i Oslo, Norge. Ja, ja. Your names are Bry. Ja. De er Bry, navnet ditt. Ja, hva heter du? Grønli. Grønli? Ja. Ja, mor, bestemor min var født i Gamlandet. Ja, visst. Ja. Nå har du vært der, du da? No, jeg har ikke vært der. Men jeg håper en dag siden jeg kommer der. Ja. Du, denne auksjonen her, jeg har stått og hørt på deg litt. Det skal litt trening til, en god stemme, sånn som du holder på her. Å, ja, men... Jeg har drivet på for 19 år nå. Ja? Ja, dette her, det er auksjonen i dag, er det 80 år. Dollar for all of it. Who's got a half a dollar for? Half a dollar where? Half a dollar now? Who's got a quarter? Put this right in there. Who's got a quarter for all of it? Who's got a quarter for? Ja, jeg er en lefsestikker to det, og nå skal jeg kjøre på i min dag for det. Høyre bruker dette her på en dag. En dag, en kvart, en halv, en halv. En gang, en halv, 75. En dag, en halv, 75 kan jeg bruke for en halv, 75. Hør, 75. Dette her er tur, og dette er lefsestikk. Ja, dette her er lefse, dette her er ture, nå skal jeg gjøre 75 i min to dager. To dager kan jeg bruke, to dager nå i kvart. Ja, to dager i kvart kan jeg bruke for to og kvart. To dager i kvart kan jeg bruke for to og kvart. Jeg selger den her for to dager. We got problems, he can't write Norwegian. Jeg kan. Kan ikke rite i Norsk. Nå
Mange. Eddie Iversen. Hale, Minnesota. En fra Minnesota? Ja, Hale. En 120 mil herfra. Ja, og familien din kom hvorfra? Telemarken. Hun kom til Wisconsin i 1844. I 1844? Når bestefar min var ett år når han kom over. Oi, så lenge siden. Så det dine oldeforeldre som emigrerte seg til Telemark, ja. Vet du noe om hva, altså Iversen, vet du noe om hva de, om noe garsnavn de kan ha? Nei, jeg vet ikke noe garsnavn, da. Nei, det ingen papirer igjen efter dem, eller sånn? Nei, så lenge siden, så har jeg ingen kontrakt med noen tom, da. Ja, for du snakker jo ikke akkurat Telemarks dialekt, da. Nå, det var mye sansværinger rundt deg jeg levde. Det var derfor. Det er jo ganske merkelig at dere har klart å holde språket ved like sånn, altså fjerde generasjon. Ja, på denne måten. Jeg sa at jeg la med kongen fra Norge. Han var jo med i Iverland som kronprins. Åja. For noen år siden, og det er vel 40 år siden nå, tenkte jeg. Men jeg sa at det er opp igjen, og det hadde vi på plattformen, fordi jeg kunne snakke litt norsk. Ja, ja. Og så sa jeg og pratet med han, men jeg har ikke nesten sett han siden, men han har sendt hilsing til meg flere ganger. Gjorde han det? Ja. Ja, men det var hyggelig. Han var i Fargo, ikke så lenge siden, og så sendte han Bo et hilsing til meg. Ja, men det var artig. Nå kan du sende en hilsing til ham. Ja, jeg gjorde det. Det var en pressereise til Norge, så jeg sendte hilsning til han til kongen, og han kallet han opp på telefonen, så han snakket med han. Ja, men nå kan du jo hilse direkte nå. Ja, det var hilsing til kongen i Norge, ja. Det var noe lagt opp, bare. Ja. Oskar Egge fra Mabel, North Dakota, ja. Hallo? Excuse me. Hello. Du norsk, du? Ja, jeg norsk. Hei, du nå. Hva som visste du det? Kan se det på deg. Ja, du da. Ja, det gode folk, det. Ja, det det? Ja, noen av dem. Ja, ja, jeg får håpe du også. Ja, jeg skal prøve så godt jeg kan. Ja, sure. Er du innflyttet fra Norge? Foreldrene mine, da. Ja? Ja. Hvorfra? Vel, mor min var fra Vossevangen. Jaha. En far min var fra Hardanger. Hardanger, ja. Ja. Men det er ikke, du snakker jo ikke som noen vossing eller haring, du. Nei, vi ikke fullblod, da. Nei. Nei, men det er jo litt rart, du. Ja. At du ikke snakker vestlandsk. Ja. Du snakker jo sånn, nesten sånn sigdøling, du. Ja, det kan hende det. Det var gjerne litt skilt, så. Åja, det var så. Ja. Ja. Er du født og oppvokst her? Ja. Rett her i Hatton? Vi lever 8,5 mil sørvest ifra her. Bor du på en farm da? Ja, vi farmer, ja. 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 Kan jeg spørre hvor gammel du er? Åh, det må du ikke vite. Jeg har ikke noen hjelp. Her er en tullsboks her, og nå skal jeg se med det. Hva gir vi 2 dager for? Hva gir vi 2 dager for? 1 dag da. Ja, 1 dag og en halv. Jeg har 1 dag og en halv, og jeg bruker for 1 dag og en halv. Hva er 1 dag og en halv da? 2 dager. Jeg har 2 dager. Hatton heter byen, og navnet er vel nesten det eneste som ikke kan sies å være norsk ved den. Det er en typisk søvnig liten prerieby som ligger i den såkalte Red River-dalen i det østlige Nord-Dakota, dit store skarer av norske nybyggere slo seg ned fra midten av forrige århundre og utover for å vriste et levebrød ut av prerielandet. På en besynderlig måte har norsk språk, sed og skikk holdt seg levende over store deler av dette prerieområdet, til tross for at svært mange av innbyggerne for lengst har mistet enhver direkte kontakt med Norge. Dette er Amerikas kornkammer. Ja, det finnes folk her som ikke er snauere enn at de kaller det verdens kornkammer. Og i tillegg til den tradisjonelle hvete- og maisdyrkingen, dyrkes her også poteter i stort omfang, og i de siste årene er dyrking